tar nu. Så er det ikke for meg til å være, så jeg har ikke fått noe vanlig for å måse noe på det, så kjøpte den, og man går dit og... Gikk stipa da! Hele nesa... Du lander på snøen i dag, du vel? Der. Skaran er veldig hard og flott. Nei, så begynner jeg gassen sånn igjen. Nei. Jeg har byttet sargo.
snakker om Cub her. Sånn der, ja. Gjør det bra. Det er bare skara der som drar når jeg kaster. Nå venter vi å slå inn flekken til den nye sønnen her. Den drar du fint inn over her, Trond. Han er så lett fly som han lander. Nydelig. Helt topp. Du spør jo svært tank, skal du se. Svært tank. Den kjører. Kom igjen, kom igjen, kom igjen. Ja, rakk ikke, jeg ser det.